Yuri Gagarin. Tenk deg han første mannen i rommet. Altså. Gagarin reiste ut i rommet. Jeg reiste innover. Ja, hyggelig det. Jeg er i Vollen, akkurat med min bror her. Vi skal prate litt hytter. Hytte. Men litt senere. Ja. God dag. Det er jordfall her. Jordskjelv, også kalt. Og det som er et helvete, det er jo egentlig at jeg er jo så utrolig på detaljer, ikke sant? Og det er en litt dårlig kombinasjon med skjelving. Barndomshelt er Yuri Gagarin. In 1957, Gagarin graduated from the school with honors. That was the year of Sputnik 1. Tenk deg han første mannen i rommet, altså. Jeg følte meg litt sånn første gang, altså. Inn på det rommet der. At høyrehånden er jo mitt yrke, altså. Du ser, når jeg holder bare sånn, så skjelver den og sånn, og det kan skjelve ganske mye til meg, sånn som da. Dette gjør jeg ikke, altså. Det gjør det selv. Og da når jeg skal ned, så kan det være at den skjelver sånn. Og så må jeg liksom opp med hånden, og så der. Da er den stille igjen. Jeg må liksom temme den, altså. Men det er sånn som når jeg tegner rundt omkring nå, så flytter jeg hånden såpass mye. Ikke sant? Så da er det ikke noen forskjell. Da er den stille hele tiden. Men så fort jeg stopper opp, og det er denne hvileskjelvingen, ikke sant? Som er liksom sånn klassisk for denne parken, da. Men det er nettopp det der med min tegnemåte, som er detaljer, ikke sant? Jeg mener det som jeg gjorde før å bygge flaskeskuter, det er vel kanskje en saga blått. Det tror jeg ikke jeg klarer mer. Jeg har fått en type Parkinson som er mulig å gjøre noe ved hjelp av operasjon. Antagelig så var jeg vel en albatross da, i forrige liv. Gikk jeg til en neurolog, og så sa hun dette er Parkinson. Den første bestemmelsen det var jo å seile da, ikke sant, over Atlanteren. Fort altså. En gang før det skjer noe med kroppen, liksom. Tenk på Gagarin, altså. Han har alltid vært sånn lett å komme på når det er sånn litt trange situasjoner. Når jeg skjelver, nå skjelver jeg, ikke sant? Og så når jeg skal da lage en gråtone, ikke sant? Så er det utrolig... Så bruker du. Så nå kommer den i gang nå, ikke sant? Og da går den sånn, altså. Så jeg blir sånn mesterskravøren. Det er sånn nytt mål, det er ikke Richterskala, men det er Risterskala som jeg driver med. Det er et sånt jordskjelvområde med Majorstua, så er det årsmøte i dag i Parkinsonsforeningen. Alle skjelver så jævlig. Det er ganske bra. 6 på Risterskala.
Merker du det for eksempel i drømme? Altså går det inn i drømmene dine? Nei, jeg drømmer om damer, jeg. Det er på samme måte. Storbrystete, vakre kvinner. Nei, jeg drømmer ikke at jeg er sammen med sånne Parkinson-folk. Men ser du deg selv skjelve i drømmene, eller? Nei, jeg drømmer at jeg flyr og holder på fortsatt, ja, altså. Jeg husker jo at jeg laget jo vinger og skulle opp i det høyere luftlag. Jeg snekret et ganske solide materiale og trakk det med plast. Og løp nedover Furukollveien og flakset vilt. Altså, du blir ikke bedre av å være jævlig alvorlig. Så dermed så er du utnevnt til periodens gledesgjøk for Asker. Stort sett holder jeg på med et eller annet, ikke sant? Så når det ringer, så kan jeg bare ta... Hvis jeg står med kulepenn, så bruker jeg en pensel. Nå er den skikkelig i farta, altså. Det som er litt rart er at flere yngre folk får det. Det lurer jeg fælt på det. Også når det gjelder antallet, så er det jo rundt 1,5% av befolkningen over 60 år. Fikk en eller annen beskjed, altså. Den der. Akkurat der tror jeg det var ligningsmyndighetene jeg snakket med. Altså, skjelving, det er jo også en sånn litt... Det er en litt sånn uviss greie, ikke sant? Fordi du skjelver jo hvis du er pillemisbruker, altså. Du skjelver hvis du er alkoholiker, liksom. Hører vinden suse? Det er en ondskapsfull jævlig sykdom, altså. Jævlig stivhet i kroppen og søvnproblemer, liksom. Alt, altså. Helvete, faen. På egen hånd. Det vil si at blir du forbanna innimellom? Ja, klart jeg blir det. Jeg blir jævlig forbanna. Jeg som var en utrolig fingernem fyr, er blitt klønete. Det synes jeg er det verste. Så merker jeg nå liksom skal åpne et brev eller putte varer ned i en bærepose eller... Så jeg har blitt klønete, altså. Jævlig irriterende. Det er liksom, ikke sant, nå begynner den, altså. Dette styrer jeg ikke, altså. Hvis jeg våkner opp på onsdag og ikke skjelver, så er det stort, altså. Hva du ser mest frem til nå, hvis dette her går bra? Å kunne skrive, ha en fin håndskrift, og så være stødig, liksom. Kunne gå ut i folket og ta hånden frem av. Ikke sant? Ha en stødig hånd, sove om natten, ha Anne på armen. Ja, for du kan ikke ha det på. Jeg må ha den på den siden, ikke sant? Vanligvis har jeg ligget på den siden der. For sånne små ting. Så jeg holder liksom fast i sengegjerdet, ikke sant? Men det hjelper jo ikke, for da begynner det bare å forflytte seg. Det hjelper det. Nå skal jeg prøve det. Nå nærmer det seg. Nå nærmer det seg. What do you think? Nei, Er du optimist? Ja, jeg er jo det. Og de har jo sagt at vi skal få bort skjelvingen, og det er jo det det dreier seg om. I begynnelsen så kunne jeg jo kontrollere hånden. Jeg kunne stoppe hånden når jeg begynte å jobbe. Det går ikke nå, altså. Jeg ser jo selv også hvordan den der hånden er nå.
Nå er den sånn kontinuerlig, altså. Forskjellig. Det var vel 61, 12. april. Klokken 9:07. Jeg regner med at om kort tid så er det ganske forhistorisk det vi skal gjennom nå. Gammel saga. A great man, a brave man, one of the mighty pioneers of history. Major Yuri Gagarin walking alone to meet the praise, the honors, the acclamation. Min bror. Kan holde det her. Det er egentlig bra da, at broren din skal filme, for da kan i hvert fall han bevise at innenfor det skallet der, så var det faktisk en hjerne, altså. I hvert fall noe grøt. Det er veldig bra. Altså det jeg ser litt, jeg har begynt å se litt kortere, kan jeg si, sånne bolker, for jeg vet jo at de tar nå symptomer, et av symptomene, ikke sant, nemlig skjevringen, sånn at jeg kan kunne jobbe videre igjen. Men Parkinson-sykdommen er jo der, altså, og den er knallhard, den ruller bare sakte videre, ikke sant, det vet vi. Men hvis dette kan liksom si at jeg får 4-5 arbeidsår, så er det faktisk veldig bra. Jeg skal innbille meg at jeg er en romfarer som skal ut i verdensrommet. Ja. Kan du kjenne hvordan det var da? Ja. Helt utrolig. Sånn var det jo også. Sånn var jeg. Akkurat ikke Og se den. på, nå kan du liksom peke og sånn, det vil si at der borte, ikke sant? Det er helt stødig hånd, du. Helt stødig. Utrolig. Helt stødig. Ja. Det er fabelaktig egentlig, altså. Men var du var såpass ille som han? Ja, Du var veldig like, akkurat sånn, det omtrent det du samme. virker som du skal ha litt mer i beinet. Mer i foten. Ja. Og så like mye i handen. Ja, Det var veldig likt. så ser man det så fort, vet du. Jeg ser det veldig fort nå på folk, altså. Ja. Ikke sant? Ja, ikke sant? Det er ikke så lett å skjule skjelving, altså. Nei, det er ikke. Ja. Ja, det var Men man blir ganske god med venstre til å Ja. kaffekopper og glass og... fantastisk. Jeg klarer jo å se ut på en måte. Hvordan tar du en kopp nå da? Helt uten å skjelve? Ja. Jeg fikk vite knapt en uke før at jeg skulle opp og opereres. Han fikk vite det rett før han også, at han skulle opp i rommet. Tok du bilde av leggene mine, eller? Du vet at herrer er ofte reklame for damestrømper. Han skal starte med prosessen, operasjonen om 25 minutter. Om noen Skal du ha timer jordskjelv? så er det ikke... Ta navnet i jordfall igjen. Jeg kunne godt tenke meg å bli skutt opp i rommet. Så testen var å knekke ham, både fysisk og psykisk. Og han kommer smilende ut igjen. Good luck, brother. Det er starten på en tur. Og det kunne til og med gå gærent, ikke sant? Litt skjønne, lange hår på alle måter. Første omgang skal jeg bare tegne på hvor vi skal sette bedøvelsen. Bare titte rett frem.
Det som skal skje, det at det skal bores et hull i mitt hode. Så skal det settes inn en sonde med noen små sendepunkter nederst på den sonden. Så går det ledninger da ned til en batterienhet som sender av disse elektriske impulsene. Det Yuri Gagarin og Yuri Jordfall. Han har alltid vært sånn lett å komme på når det sånn litt trange situasjoner. Han jo en helt. Så jeg tror sjansene for at jeg overlever mye, mye større enn det var for Gagarin. Og han klarte seg, ja. De visste ingenting om hvordan det var å være vektløs. I det hele tatt. At det gikk i det hele tatt å sende opp denne mannen klokken 9:07. Det helt ubegripelig, altså. Vi starter 10 millimeter ovenfor det jeg har beregnet skal være blinken eller target. Da. Og så når man da går inn i det området, at man unngår store blodkarer. Vi skal til det punktet som der hvor 5-tallet ytterst på den da. De har jo tatt masse bilder og vet nøyaktig det stedet de skal treffe. Nå det like før de skal begynne å operere Øyvind. Han sitter totalt fastspent, helt komplett. Jeg gruer meg litt til å se alle detaljene. Hvordan de går inn i hodet, stikker ned den sonden. Men jeg gleder meg til å se at han slutter å skjelve. Jeg veksler mellom å være Yuri Gagarin og Laika. Ja. Laika. Der, ja. Det ikke godt motivert. Okay. Ja, det jeg absolutt, altså. Jeg tåler mye for dette her, altså. Nå skal jeg i hvert fall skrus fast til raketten og sendes ut i det ytre rom. Skjærer vi litt på hele veien nå. Best i armen. Det går greit å snakke og... Ja, jeg tror det. Ja, 10 millimeter over fargen. 28. Det er helt svart på begge. Ikke noe ubehag av noe slag og ikke noe effekt. Da begynner nevrologen å dukke opp. Hvor mye er 100 minus 7, du? Det er 93. Og 7 derifra? Og ytterligere 7. Ja. Det er 85. Må jo ta i beregning at jeg har Steinerskolen, da. Ja, du vet da. Hvorfor hadde du den, da? Bare for å bli kunstner. Da lurer jeg på om vi tar og skyver ledningen ut
hakk ned, da. Hakk ned. Sånn at vi stimulerer på nesten nederste nekronen og nederste nekronen og stimulerer. Nei, halv millimeter. Så da skal jeg gå ned til 43. Da ser vi det. Så det måtte litt lenger ned. Litt dypere, ja. Jeg synes det er dårlig gjort å drive med all den regningen. Det er dårlig med all den regninga, ja. Ja, så du. Hva du merker nå, da? Hva jeg merker nå? Ja, I munnviken? ja i munnviket. I tommeltotten, da? Nei. I benet? Skal vi gå et hakk til, det? Ikke noen bivirkninger. Nei. Sånn at Det er litt å gå på. Mer ut det. Hva var det med skjelvingen din? Ser ut som den er over. Steady, Får ja. godt Godt samarbeid. Det er helt stødig, ja. Seriøst. Det er bra at du har til med Det er kraften. kraften, altså. Det er veldig bra. Det gikk veldig bra. Bra jobba. Ikke jordskjelv nå. Nå går jeg fra jordskjelv til jordfall. Du er støvende enn meg, nå. Det er helt utrolig. Det er romfare. Det er romfare, er det. Det er halvannet år siden operasjonen. Det er helt fabelaktig, vet du. Det er helt utrolig. Ja, nå er jeg tilbake på detaljene, altså. Se det hvor bra det går. Utrolig bra å kunne tegne igjen, altså. For du husker jo sikkert også hvordan det var den der storskjelven som jeg hadde. Du husker jo hvordan det var? Du var mesterskreveren. Ja, det er utrolig, altså. Har du hatt noen kontakt med hun damen som du var inne samtidig med, hun som opererte rett før det? Jeg skriver av og til, vi sender hverandre kort. Og så, hvordan går det med deg? Kjempefint. Oddrun heter hun. Og hun skriver at hun strikker til barnebarna sine. Hun har det kjempebra. Så også veldig vellykket, da. Have you reached your target? Gagarin, Gagarin. I see you.